So each player has 3 lives. Off we go, Gale. Ok, så må dra her litt da. Vi i gang. Og det da et liv minus for Holger Rune. The Viking has 2 lives remaining. Rublo has 2 lives remaining. André Rublev har mistet et liv. The Viking has 1 life remaining. Og da har Holger Rune 1 liv igjen. Minner om at ingen av disse spillerne spiller på lag med hverandre, uansett om de står på samme side eller ikke. Åh, der gikk det første livet til Gael Monfils Lamont. Husk på at det ingen grunn til å være stille. Dere må heie på deres favorittspillere hele tiden. Lever farlig her, men der mister Rublo sitt første liv. One life. Remaining. One life left for Rublo and the Viking. Få høre litt lyd da. Det ikke ofte vi får lov å skrike og rope litt når det midt i tennismatch. Det spennende? Veldig spennende. Hvem du på? Jeg på Monfils. Veldig bra. Oh, Rublo. I think they've just in the audience. Nå skal kaste hud på banen dere. En liten applaus. Okay, it's up to group 2 now. I think we've got some Iceman fans, right? The rebel has 2 lives remaining. Kasper's gone high. There are but 1 life remaining. Et liv igjen for the Iceman. Mesterlig inn der, de Iceman Kasper Ruud. Dere, han ut på Benoit Paire.